Nå er hytten på vei opp. Det er utrolig bra, altså. Her er en hytte som heter Nordpolen, som ligger mot nord, som har utsikt mot havet og fjellene her. Og den ligger jo bare helt på kanten. Nå er det sånn stillas utenfor da, men ellers er det bare sjøen rett ned. Og her blir soverommet, så her går han og bare legger seg i senga og nyter utsikten i fullt monn. Så dette blir utrolig bra. Så her bygges fundamentene til den øverste hytta, som heter Everest. Den får jo en veldig flott beliggenhet her oppe på toppen av knausen. Og der nede er Nordpolen, som troner ute på, mot nord på tuppen av kaia. Og så har vi her Svalbard, som henger utenfor kaia. En nydelig beliggenhet. Og så er det hytta mot syd, som heter Sydpolen, som peker da ut i Grøteleia mot syd. Så dette blir bra!